Det siste år vi har sett en regjering som tar eldrepolitikken i Norge i feil retning, og det blir forsterket med statsbudsjettet til Arbeiderpartiet, Senterpartiet og SV. Kvalitetsreformen Leve hele livet, som har gitt et viktig løft for eldreomsorgen, skal ikke videreføres. Eldreombudet, som er det viktigste talerøret for landets eldre, skal avvikles. Fritt brukervalg og fritt behandlingsvalg, som gjør at eldre og folk får bestemme mer over egen hverdag, skal fjernes, og investeringstilskuddet for å bygge flere sykehjemsplasser for sårbare eldre og omsorgsboliger for mennesker med utviklingshemming ute i kommunene skal reduseres betydelig. Jeg er glad for at Høyre har lagt fram et alternativt budsjettforslag som bidrar til å skape et mer aldersvennlig samfunn, og som bygger opp under at eldre skal leve gode og meningsfulle liv. I løpet av 8 år med Solberg-regjeringen ble det lagt til rette for bygging og renovering av om lag 20 000 flere heldøgns omsorgsplasser. Det ble gjort fordi Solberg-regjeringen var opptatt av at alle som trenger det, får en sykehjemsplass eller en plass i omsorgsbolig når behovet oppstår. Og der regjeringen nå tråkker på bremsen, så foreslår Høyre å sette i gang med 1000 nye heldøgns omsorgsplasser fra neste år. Det vil bidra til flere sykehjemsplasser og omsorgsboliger ute i kommunene. Høyre er opptatt av at det bygges flere tilrettelagte boliger for eldre, og spesielt i distriktene. Fordi det å bo langt fra butikken, kaféen eller der folk ferdes, det kan bidra til at eldre føler seg isolert, ensomme, og hverdagen kan bli krevende fordi boligen ikke er tilrettelagt for at den blir eldre. Derfor foreslår Høyre å gjenopprette tilskuddsordningen for flere tilrettelagte boliger for eldre, som Solberg-regjeringen foreslo, men som regjeringen kuttet bort i fjor høst. 4 av 10 eldre over 80 år føler seg ensomme. Ensomhet kan redusere livskvaliteten og føre til psykisk uhelse. Og i vår så fikk Høyre, imot Arbeiderpartiet og Senterpartiet sine stemmer, gjennomslag her i salen for å gjøre mer for å forebygge og redusere ensomhet. Det følger vi opp i vårt budsjettforslag med å sette av 5 millioner kroner mer for å styrke mobiliseringen mot ensomhet og helsefrivillighet. Og Høyre foreslår å videreføre eldreombudet, fordi vi trenger vaktbikkje i eldrepolitikken når vi fortsatt ser aldersdiskriminering i arbeidslivet, underernæring på norske sykehjem, og at flere eldre havner i digitalt utenforskap. Høyre vil fortsette å jobbe for en trygg eldreomsorg og et mer aldersvennlig samfunn, og ikke ta eldrepolitikken i feil retning, sånn som vi ser med regjeringen. Ingen eldre skal oppleve å ikke få bidra i samfunnet.